Jeg står her i skogen og beundrer en mur. En steinmur, fordi jeg er steingal. Nei, uff, det var en dårlig vits. Ja, reisen, folkens. I dag så er jeg ute på tur. Det er også derfor jeg heller ikke er så sur. Tok du den? Det norske uttrykket ut på tur, aldri sur. Jeg har fått kommentarer på at noen av dere liker humoren min. Kanskje dere skulle ønske dere holdt det for dere selv. For dersom jeg blir oppmuntret, så blir det bare mer. Men ja, jeg er ute på tur i dag. Ute i skogen. Og jeg beveger meg gradvis oppover. I dag tidlig så våknet jeg til et nydelig syn. Fjellene var nemlig dekt i snø. Så det betyr at vinteren nærmer seg. Så derfor er jeg ute i dag på vei oppover i fjellet. Målet er å komme seg opp til årets første snø. Sesongens første blir det selvfølgelig. Det snødde jo her så sent som i mai. Så sesongens første snø blir det jo selvfølgelig riktig. Så jeg er litt usikker på hvor langt opp vi må før vi møter på snøen. Men jeg har ingenting annet på programmet i dag. Så da prøver vi å gå helt opp til årets første snø. Her nede er det fortsatt grønt. Hvis vi kikker oppover, så er det ganske hvitt. Og dersom jeg snur kameraet, så ser vi det enda bedre. Dette synes jo jeg personlig er et helt fantastisk syn. Vinteren er uten tvil min favorittårstid. Det er ganske bratt oppover her. Det pleier å være sånn på franske fjell. Merkelig med det. Men, se på det der. Sesongens første snø. Så vi kom oss i hvert fall opp og fant litt snø. Så det er jo et lovende tegn og en god begynnelse. Men jeg har lyst til å fortsette litt til. Jeg har lyst til å komme meg så høyt opp at bakken er dekt i snø. Men dette er et godt tegn. Det betyr at vi får vel bare fortsette oppover. Jeg har nå kommet meg litt høyere opp, og det begynner å bli hvitere og hvitere, nesten for hver meter. Etter å dømme på trærne her, så ser det jo nesten ut som det nærmer seg jul. Det ser nesten ut som juletrær med snø på. Det drypper ganske mye vann ned på meg etter hvert som jeg går gjennom skogen her. Det er selvfølgelig fordi snøen la seg på trærne i natt. Og nå når det er dag, så er det plussgrader. Og da smelter snøen som er på trærne. Og siden jeg går gjennom en ganske tett skog, så får jeg ganske mye av snøen som smelter ned på meg. Så vi får se hvor mye lengre jeg fortsetter. Jeg er ikke så langt ifra sivilisasjon akkurat nå, men jeg har neppe lyst til å gå for langt. Og så har jeg bare blitt gjennomvåt og kald med en påfølgende lang gåtur tilbake der jeg kom ifra. Men jeg fortsetter litt til. Det hadde vært veldig kult å komme seg over tregrensa, så jeg kan få se utsikten i det minste. Nå er jeg så høyt oppe at jeg har sluttet å dryppe fra trærne. Det er minusgrader nå. Herlige blå kuldegrader. Her har vi også fotspor fra noen andre som har vært her i dag. Sikkert fotspor fra noen andre som også ville opp og se sesongens første snø. Nå begynner det til og med å lukte vinter. Det er den der litt krispe, kalde luften. Blandet med en duft av skog. Nei, jeg vet ikke. Jeg er ikke så god på å beskrive hva ting lukter. Men nå lukter det i hvert fall vinter. Det her er lukta av mange gode skidager som ennå er foran oss nå i vinter.
At det begynner å snø så tidlig i sesongen er jo bare helt rått. Nå begynner det virkelig å ligne på vinter her. Og her har vi til og med tegn etter sivilisasjon. Utover fotsporene som jeg følger da, selvfølgelig. Så det her heter Station de la Parra. Og det er den gamle mellomstasjonen til gondolen som går ifra Chamonix sentrum opp til toppen av Aiguille du Midi, som ligger bakom der en plass. La oss ta og gå rundt over på oppsiden. Kanskje vi kan se litt mer. Den stasjonen her er veldig gammel. Det er nok en god stund siden den sist var i bruk. Og der har vi en gammel gondolvogn. En gammel gondolvogn skulle jeg veldig gjerne ha kjøpt og hatt hjemme. Hadde vært en veldig fin dekorasjon som man kunne bygd om til en sittegruppe. Her kan man tydelig se hvor snøgrensa går. Omtrent halvveis opp til Plan Pra, som vi ser i midten der. Så snøgrensa kryper sakte, men sikkert nedover. Noe som lover ekstremt godt for årets vintersesong. Der oppe har vi mellomstasjonen som blir brukt i dag. Kanskje du kjenner den igjen fra en annen video her på kanalen. Jeg skal fortsette litt lenger opp. Dagen er ennå forholdsvis ung, og jeg har flydd over her ganske mye, så jeg vet at tregrensa er bare et par 100 meter opp her. Så jeg skal prøve å gå helt opp. Nå er vi nesten på høyde med der isbreen slutter. Det der er Glacier Boson, som jeg også har tatt en nærmere kikk på i en annen video. Nå er det faktisk ikke mye mer snø som skal til før det gir mening å ta med ski oppover hit. Nå begynner trærne å forsvinne. Ikke akkurat forsvinne, men det blir færre og færre av de. Det betyr at vi nærmer oss tregrensen. Sjekk det treet der. Veldig sterk kontrast med de røde bærene, sammen med den hvite bakgrunnen. Utrolig kult, altså. Men jeg må være litt forsiktig, for etter hvert som trærne forsvinner, så kommer vi også såpass høyt opp at det begynner å bli en del snø. Så nå er jo stien mer eller mindre igensnødd, men det er fortsatt ganske åpenbart hvor man skal gå for å komme seg videre oppover. Her er det nok en hjort som har gått foran meg, så det er bare meg og hjortene på denne siden av fjellet akkurat nå. Men da er man jo i fint selskap. Da har jeg kommet ganske høyt opp, men jeg tror det er best å si hit, men ikke lenger. Fram til nå, selv om stien har vært nedsnødd, så har det vært ganske åpenbart hvor man skal gå. Men her ser jeg at terrenget blir stadig vanskeligere, og en allerede smal sti forsvinner under snøen, som bare blir tjukkere og tjukkere. Fjellvettregel nummer 8, den sier at det er ingen skam å snu, og at man skal huske å snu i tide. Og nå er det egentlig mange gode grunner til å snu i tide. For det første at stien begynner å forsvinne bak snøen. I tillegg så er det et lag med tåke på vei inn. Jeg er ikke veldig bekymret for det da, men jeg har ikke veldig lyst til å være her oppe når tåka etter hvert kommer hit.
Da er det best å være litt lenger nede. I tillegg så er ikke formen min helt på topp. Jeg har vært syk med influensa de siste dagene. I dag er egentlig første dagen hvor jeg føler meg noenlunde OK igjen. Så det er veldig deilig å komme seg ut igjen. Men jeg kjenner det at kroppen er tung. At kroppen har ligget på sofaen i 4-5 dager. Det er litt tungt å komme i gang igjen da. Man er litt rusten. Men målet er nådd. Vi kom oss opp til sesongens første snø. Og vi kom oss nesten over tregrensa. Kanskje 150 meter til så hadde vi vært der. Men så klart, snu i tide. Og det er nok nå det er på tide å snu. Så da kan vi bevege oss sakte, men sikkert nedover igjen. Det er litt vanskelig å se på videoen, men nå prøver jeg å vise hvor bratt det er. Så derfor er det veldig viktig å ikke være i tvil om hvor stien er. Dersom jeg skulle misse stien her og begynne å skli nedover, da risikerer man å skli ganske langt. Det er et magisk sted å oppholde seg på, men det er viktig å respektere naturen. Man skal ikke være for tøff der. Det er en kamp du taper. Ok, da er vi nede igjen og ute av skogen. Her har jeg endt opp nå. Her borte har vi tunnelen som går gjennom Mont Blanc, hvor du kommer ut på andre siden, på den italienske siden. Den er foreløpig under vedlikehold, så den er stengt. Jeg bestemte meg for å avslutte videoen her nede, og ikke der oppe, bare for å vise at jeg kommer trygt ned. Men nå er jeg trygt nede, så da er det bare en ting å si. Takk for at du har sett på i dag, og så ses vi snart i en ny video. Ha det bra!